driver oppi der, ja! Se her, da! Duftplata, altså. Tar du den, og så ligger bak i bilen din. Er det din? Nei, men det har jo vært en tusenlapp, da. Skal vi se, slipp, bare slipp du. Skal vi ta den helt opp, eller? Kom igjen, se nå. Nå fri hjem, ja. Slutter du noe feil? Nå kjører du herfra. Ok. Så prøver vi å øve deg på det med klørtsen. Det er god trening her. Hopp over her. Ja. Nå står du med rett, vet du. Kom igjen. Nå må du kjøre rett frem her. Yeah.
Svinger den mye kraftigere enn når du holder den rett. Ja. Ikke sant? Ja. Det du gjør nå. Og nå starter du den. Så kjører du den en gang til. Prøver du. Men en gang du kommer rundt her, så er liksom få sykkelen ned, så kommer du på vekten på yttersiden av sykkelen. Ja. Skal jeg prøve sykkelen din en gang? Lån den.
Denne er forover. Men hvis det medfører at du bare spinner på bakhjulet, ja, da må du akseptere at du steiler litt, og så heller setter rumpa bakover. Ja. Jeg vet ikke om du hadde god grep på den i starten her. Du var litt for bra på kløtsjen, derfor kverter du motoren. Han... Spant du nå, og du liker litt den. Da kommer du til der, da. Sitt bare i ro, sitt bare i ro. Kløtsjen. Ja. Men jeg synes du gjorde det kjempebra her, men er det noe gærent med gassen din? Ja, den satte seg. Jeg tror det har kommet sand inn. Da får startet den og se om vi får gjort noe med det. Ja, bare... Så blir det rimelig håpløst å kjøre da. Ja. Må la meg fri, tenker jeg. Den står i gir. Ja. Er det kommet sand i gassen? Det må du klage til faren din. Ja, det kommer sand inn mest, men pass på at det ikke kommer for mye sånn bensin i gassen. Ja. Har nøkken til de kitt gass her da. Det er litt sånn steiner du skri på her, vet du. Men dette er god trening for den kløtsjgreiene dine. Ja. Thank you.
Thank you.